I Aquarium I Townsville. Det et kjempefint anlegg. Det sies at det skal være det største I verden. Det fint I akvariene med og veldig mange fine fisker å se, men jeg vil si at det vesentlig finere I virkeligheten. Jeg kan se at det laget til, men det imponerende å se.